De fleste av oss husker vel at de gamle nordmenn de vann ut jarn ifra myrmalm. Men det er kanskje ikke alle som har lært hvordan det går til i praksis. Det skal vi få lære nå. Vi skal bli med ei skoleklasse opp til Skogbruksmuseet i Elverum, og så skal vi gjennomgå et undervisningsopplegg som heter «Fra malm i myra til stål i smia». Ja, da begynner vi, ja. Det er tidlig morgen på Norsk Skogbruksmuseum når blesterovnen fyres opp. Brinner ikke det her enda? Jo, jo, jo. Men jern skal vi få det, ja. I dag også. Alt gjøres klart til jernblestring slik det ble gjort en rekke steder rundt i distriktet for flere hundre år siden. Igjen lyser blesterilden, men nå bare som et historisk dokument for generasjoner som er vant til å se på jern og stål som selvfølgeligheter uten opprinnelse. Samtidig er de første skoleklassene på vei ut i skogen for å finne råstoffet som de skal følge fram til ferdig produkt. Jeg tror at dette her er myrmalm. Vi ser den er litt sånn brunrød i farge. Men hvordan skal jeg få finne ut om det er sand i det? Hvis jeg tar en bit med ren, fin malm her, på tunga. Jo, men tunga mi, den er følsom og fin. Ikke helt. Det er mer mat. Grismat! Når vi tar av et torvlag her, så ser det ut for å være ren malm videre nedover her. Denne malmen her vil dere senere i dag se at blir brent på blesterovn. Må vi se litt på hva som skjer. Over 2000 år siden vi lærte å lage dere i Norge. Over 2000 år siden. Og så har vi glemt av det igjen. Og så holder vi på å lære en gang til. Etter at malmen var tørka i sola, så rista den, eller rosta den, eller stekte den. Ja, nå har vi sett på røstinga, og da skal vi etterpå se på blesterovn og hva som foregår der. Blesterovnen på Skogbruksmuseet er bygget etter en oppskrift som Ole Olsen Evenstad fra Storelvdal laget i 1782. Den over 200 år gamle oppskriften gir blant annet klar beskjed om hvordan jernet skal settes, som det heter. Det går bra. Bra bæretråd fra deg. Elevene må bokstavlig talt trå til under Ivar Berres ledelse. Han har lang erfaring i å bruke dette opplegget for skolebarn i Trøndelag. Temperaturen i blesterovnen skal til tider være godt over 1000 grader, og for å få til det må tråkkerne jobbe både hardt og lenge. Malmen settes i tre omganger, og først etter flere timer i spenning begynner prosessen å nærme seg slutten, og elevene får se om det fortsatt går an å lage jern på gamle måten. Så tar jeg den malmen som ligger helt rundt kanten, igjen litt grann her, der ser vi, og har oppå toppen. Det kan jo hende det blir et knivblad til. Og nå skal vi se ned om hva vi har laget til i dag. Får du tak til det? Ja. Hva tar vi under med der? Kom igjen. Kom igjen. Det går. Vi har jo smeden bort, bare han venter spent nå på å få jern. Det var egentlig det vi har å vise dere i dag. Jeg håper de har fått igjen litt for langt, og at de har en del å snakke om når de kommer hjem.